Hjertelig, skal jeg stå okay, sånn, her? Her? Jeg er jo fra Telemark, og det er utrolig mye moro du kan finne på i fylket vårt. Men kanskje det villeste jeg har gjort, det er å hoppe fallskjerm på Grenland Fallskjermklubb. Det er ikke bare et utrolig kick, men du får se nesten hele Telemark på flyturen opp. Og når du sitter oppe i flyet, og du skal til å hoppe ut, du ser Gausatoppen på den ene siden og Jomfruland på den andre, det er ikke noe tvil om at Telemark er det vakreste fylket i Norge.